til garderoben, til Infinity og til Howard Åse. Og her snakker vi... Da var Reset da! Ja, ja, de også. Hallo! Her rideren da til... Unnskyld meg. Her rideren til Howard Åse. Ja. En flaske spin-off. Ja. Og så kan det bli Martin. Og så... Her rideren til Infinity. Altså, dette her... Hvem var det som spilte Infinity på radioen og gjorde at de fikk den jævla hitten med den der Happy på 90-tallet? Hæ? Det må be om meg! Hvem er det som bare har en liter? Til har du også til Kjell, står det. Takk skal du ha, Kjell! Her står du fra Borgvang. Det er en julaske, da. Vent, er det bare en her? Munkholm, bare Munkholm. Jeg skulle ha Munkholm, ja. Til de gravide.